en del tema som vi ikke har gått gjennom teorien på enda, men I dag skal vi gå gjennom en del teori som gjør at vi greier å gjøre mer av øving 1. Før vi starter så vil jeg bare si det at det her øvingslærerne som hjelper oss. Det en Leander Jordbru, det jo Galina og det en Robin. Og de blir her og hjelper oss. Og hvis dere vil ha tak I dem, så står det på Facebook-siden vår. Her så står det også e-mailadressen deres. Og det står også, de også på Facebook, så kan bare klikke der og diskutere med dem. Så dem av dere som, og hvis dere ser veldig godt, jeg skal legge et nytt bilde ut av dette her, men der ser du disse her røde, nei, blåe boksene, og det en innboks og en utboks. Og der leverer dere papirene av det dere gjør. Dere stifter på siden, arka, og så skriver dere på navn, og så legger dere ned I disse blåe boksene der. Innen fristen, og det var 2 uker, ikke det? Så dere har 2 uker på dere, så dere har god tid igjen da. Greit, brøkregning, side 40. Da litt å skrive opp det som kalles utvidelse av brøk og forkortelse av brøk. Og så vil jeg også skrive opp etter vi gjort det, summen av brøkka, og så skal vi prøve å forstå dette her, og lage oss noen egne, nesten, jeg vil si, hjemmesnekre og huskeregler. Brøkregning, da har vi at AC delt på BC, det lik, for den her kan strykes, A delt på B. Og det her, det kalles forkorting. Så skriver vi opp den omvendte operasjonen. Forkorting og utvidelse av prosjekt av brøkka, det egentlig inverse operasjoner. Noen ganger bruker vi den ene veien, og andre ganger bruker vi den andre veien. Og vi skal først skrive opp det her, og så skal vi lage oss noen huskeregler. Utvidelse. Så vil jeg skrive opp sum av brøk. Sum av brøk. Som sier det at A pluss C, nei, A del på B pluss C del på B, det det samme som B A pluss C. Dette der tre regneregler som vi skal bruke oss veldig mye av. De ser uskyldig ut her, men nå skal vi lage oss våre egne huskeregler. Og så skal vi se på noen eksempel. La oss starte øverst. Den første brøkken, der har vi A ganger C delt på B ganger C. Så skal jeg skrive en liten kladd på siden her. A pluss C delt på B pluss C. Og da spør jeg spørsmålet, hvorfor det lov å kansellere, hvorfor det lov å stryke C-en I dette tilfellet, og ikke I dette tilfellet? Der det ikke gangen, nei, det riktig, men det det her. Og fordi at det helt riktig, bra, og fordi at det ganging mellom, så det lov å stryke. Noen som kan forklare til meg hvorfor jeg ser på dette her som inverse operasjoner av hverandre? Noen som kan forklare det? Hvorfor dette her inverse operasjoner av hverandre? Hva en invers operasjon, altså omvendt operasjon? Ja, du gjør det omvendte, du ganger I stedet for å stryke. Det riktig, så la oss se på det. Her stryker vi, så vi får igjen liksom forkortet og gjør det mindre.
Og her, her ganger vi med C opp og ned, for det lov. Her i alle fall, jeg skal lage, vise dere en huskeregel som jeg bruker i alle fall, når jeg ganger opp og ned greia, hvorfor det lov. Skal bare ta en liten 7 delt på 3. Dere enige at det kan se på det først, og så kan vi se hva vi skal skrive inn her i kompendiet? La oss se på det først. Det det samme som 7 delt på 3 gange 1. Enig? Det alltid lov. Lov å gange med 1. Men 1, det jo 2158 delt på 2158. Og 1, det også 5 delt på 5. Enig? At 1 det samme som 5 delt på 5. Med andre ord, vi kan si det her helt generelt. Hvor mange sånne enere tror du vi har i verden? Hvor mange sånne enere finnes det? Finnes det 2, 7 eller ganske mange? Hva dere tror? Det finnes uendelig mange sånne enere. Så det jeg egentlig gjør her nå, hvis de nå, i stedet for 1, så kan de sette inn 5 delt på 5, altså 7 delt på 3, gange en ener, men eneren, det jo bare 5 delt på 5. 5 delt på 5. Slik, og så kan jeg bare slå sammen dette her om jeg vil, så det blir 7 gange 5, delt på 3 gange 5. Så, med andre ord, det å gange og dele med samme tal opp og nede, det det samme som å gange med en ener. La meg gjenta det der. Det å ta en brøk og gange oppe og nede med samme tall, det det samme som å gange med en ener. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet til dere. Hvilken huskeregel synes dere best? For det at vi kan velge om du vil bruke huskeregelen. Ja, vi kan, så lenge vi ganger med samme tall opp og nede, så det lov. Det kan være en huskeregel. Eller huskeregelen ja, jeg har lov å gange med en akkurat sånn som vi vil. Og så finnes det uendelig mange enere. Hvordan huskeregel synes dere best? Altså, vi har to huskeregler, den ene huskeregelen, eller opp- og nede huskeregelen. Hvem liker best opp- og nede huskeregelen? Ja, kanskje halvparten, ok. Hvem liker best enerregelen? Ja, det litt mindre. Men da kan dere velge hva dere har lyst til. For det her, hva dette her for noe? C delt på C. Det eneren vår, det. Og det her, C delt på C, det bare eneren vår. Og den, når vi ganger et uttrykk med en, så trenger vi ikke, og kan vi bare glemme en eneren, for den betyr ikke noe. Så det her i alle fall en god huskeregel som vi har så lenge det ganging nå. Det viktig. For dette situasjonen, kan vi bare glemme. Men så lenge vi har ganging, så det her min huskeregel, og dere kan velge hvilken huskeregel dere selv har lyst til å ha. Ok, da vi ferdig med de to første, så går vi på neste. Da har jeg lyst til å skrive ned en setning som min huskeregel, som ikke står i kompendiet, som ikke står på side 40, hva det var, 41. Nei. Som ikke står på side
Nå rotet jeg inn folien. 41 her nå. Og dere kan velge om dere vil skrive det ned det som vi skriver nå, eller ikke, eller om dere vil ha deres egen huskeregel. Punkt 1. Man kan kun legge sammen brøker, jamfør denne ligningen. Man kan kun legge sammen brøker dersom brøkene har fellesnevner. Punkt 1. Punkt 2. Dersom brøkene ikke har fellesnevner, lag fellesnevner. Skriv gjerne det på side 41, for det står ikke eksplisitt. Man kan kun legge sammen brøker dersom brøkene har fellesnevner. Det punkt 1. Punkt 2. Dersom brøkene ikke har fellesnevner, lag fellesnevner. Så vi må alltid komme i den situasjonen der, dersom vi skal få beskjed om å legge sammen brøkene. Så det bare en og bare en måte å gjøre det på. Få disse lik. Er de ikke lik? Make them the same. Hva synes dere om dette her? Er dette en huskeregel, eller er det mer en sånn metodeoppskrift? Hva synes dere? Jeg litt usikker om dette en huskeregel, eller en metodeoppskrift. Nesten i helhet til metode, ja, altså. Om du vil, så kan du skrive metode. Ja. Parentes huskeregel. Men dette de to stegene. Så la oss se på det. Hvis vi ser nå på et eksempel her, så ser vi det at her er 7-eren fellesnevneren, så da er det rett frem. Da bare plusser vi på 4 og 11, som 15 sjuedeler. Og akkurat det samme her, her er det 3 som fellesnevner, og så lenge det 3 som fellesnevner, altså det står bjørnar der og bjørnar der, altså det samme, da kan vi sette det på en stor brøkstrekk. Man legger, merker til en ting. Nå skriver vi opp den trivielle ligningen av venstre side lik høyre side. Men en ligning, den gjelder jo begge veier. Altså du kan starte på en side og gå til andre om du vil. Og hvis vi ser her, hvis du for eksempel får oppgitt en brøk på den måten her, hvis det her som oppgave, eller det her du starter, ja, da kan vi splitte opp brøkken på den måten. Da går vi den veien. Ok. Hvis vi er i en annen situasjon, der vi vet, ja, vi skal legge sammen to brøkker, da går vi den veien. Så denne regelen her, den gjelder selvfølgelig begge veier. En ligning gjelder alltid begge veier. Og derfor er det egentlig
litt smør på flesk og skrive opp begge to her. Begge disse to. Fordi at jeg kunne ha strøket den her, og stått igjen bare med den øverste, for å si at ja, vi kan gå den veien, så forkorter vi. Og den veien, så utvider vi. Ser dere hvor mye som ligger gjemt inne I ligningene? Tilsynelatende, uskyldige ligninger. Så det mye som ligger behind the scenes, altså. Og vi skal prøve å dekode og forstå dette her. Altså her har vi vært veldig tydelige, men strengt tatt så hadde vi ikke trengt mer enn en av disse ligningene. Fordi at en ligning så kan det gå begge veier. Der den ene veien forkorting, og den andre veien utvidelse. Her ser vi et eksempel, nederst på side 41. Og der ser vi at der har vi ikke fellesnevner. Og det vi kan gjøre, skal vi ta et lite eksempel da. Akkurat den der. Det vi gjør da, eksempel, side 41, det vi gjør, 5 sjettedeler minus en halv, pluss 3 fjerdedeler lik. Altså regn ut. Vi skal legge sammen brøkka. Og hvordan vei det vi går nå? Det den veien vi skal gå nå? Eller det den veien vi skal gå? Det den, ikke sant? Ja, det riktig. For vi har 2 separate brøkker, eller vi har 3 separate brøkker da, I dette tilfellet. Og vi skal legge det sammen og lage det til en stor brøkk. Så nå skal vi gå den veien. Ok. Men vi har ett problem. Det at den ben der ikke lik. De faktisk forskjellige for alle tre. Ok, når de ikke lik, hva det vi må gjøre da? Da må vi gjøre dem lik. Ok, og da kommer stirremetoden inn I bildet. Altså vi må stirre litt for å se om vi ser noe sammenheng. Og da ser vi at 6 og 2 og 4, hva som går opp I 6, 2 og 4? 12, ja. Det litt erfaringsbasert, men det sånn vi... Men da vil jeg si at, da vil jeg lage med en ener, bruker min huskeregel I noe. 1, det det samme som 2 ganger 2. 1, det også det samme som 6 delt på 6, og 1 det samme som 3 delt på 3. Jeg bare skutt inn eneren min. Jeg bruker den der enerhuskeregelen, men ok. Det enerhuskeregelen det samme som jeg har lov å gange og dele med samme tall. Og da spør jeg spørsmålet, har jeg lov å plusse med samme tall på begge sider? Det lov? La oss prøve. La oss bare ta en liten test, bare som en liten digresjon på akkurat det der. Skal jeg prøve. En halv, det en halv. Altså 0,5. Ok? Det lik spørsmålstegn? En halv, altså pluss på 2 da, på begge sider. Sånn, det gjør nå, det å plusse på 2 opp og nede. Hva får jeg da? 1 pluss 2 3. 4 deler. Og det her, det 0,75. Og det her 0,5. 0,5 det samme som 0,75? Nei. Så det ikke lov å plusse med samme tall opp og nede. Forget it.
Det bare lov å gange med samme tall opp og ned. Med andre ord, pluss og minus skummelt i forbindelse med brøkka. For vi kan ikke manipulere med pluss og minus akkurat sånn som vi vil. Men det vi kan manipulere med enere sånn som vi vil, hvis vi ganger. Ja? Ja. Men hvis du hadde et tilfelle hvor minste felles nevner var en av de tre som allerede var der, ja. Må du bruke et, skal du bruke den som minste felles nevner der da, eller skal du bruke den som etter det en på det? Ja, det et spør om slik jeg forstår det da. Hvis det var en som faktisk hadde den minste felles multiplum, da kan du bare bruke den som felles nevner. Vi skal prøve å ta et eksempel på det, for dette litt vanskelig når det blir litt sånn teoretisk. Men slik jeg forstod spørsmålet, så hvis den der var 12 da, la oss si at det her var uttrykket 12, sånn som dette, da ser du at da hadde den der fellesnevnen allerede den. Hvis det var det, så var spørsmålet. Det som er minste fellesnevnen, hvis det var en av de tre som allerede hadde, var den minste fellesnevnen, at det lå bare gammel med en for at det. Ja, da, hvis den der hadde nå allerede 12-eren, den hadde allerede fellesnevneren, da trenger vi ikke gjøre noe med den der. Da den der i boks allerede. Så da trenger vi bare manipulere med denne og denne. Så da slapper vi litt billigere. Det bra spørsmål. Sånn. Så kan dere velge, som sagt, dere bestemmer om dere vil ha den der ener-regelen, huskeregelen, eller om dere vil ha gang og dele med samme tall. Det dere som bestemmer. Legg merke til en ting. Gange og dele med samme tall. Ikke plusse og dele med samme tall. Det feil. Gange. Og da blir det her. Og da ser vi at da, når femmeren på toppetasjen og toeren i toppetasjen, så dem som skal gange sammen. Så blir 5 ganger 2 10. Og 6 ganger 2 12. Slik at det som i toppetasjen, dem skal gange sammen. Og dem som i kjelleren, altså i nevneren, skal gange sammen. Så først det oppe, så det oppe, eller det nede, så det nede. Minus 1 ganger 6 jo 6, og 2 ganger 6 12. Pluss 3 ganger 3 9, 4 ganger 3 12. Og nå har vi samme fellesnevner, ser vi. Nå har vi gjort dette. Nå har vi brukt enerhuskeregelen, eller ganger samme tall opp og nede regelen. Og det her er så å si alt som er lov med brøkka. Hvis du kan dette, så kan du så å si alt. Og så er det bare å legge sammen på vanlig måte, og det vet jeg ikke om jeg gidder å gjøre. Og det står jo her. Da blir det bare 12 minus 6 pluss 9, og da altså er det denne regelen jeg bruker. Og da bruker jeg den regelen den veien. Og så blir det her 13 toller da. Et par ting. Punkt 1. Legg merke til at de fører veldig ryddig. Likhetstegn under hverandre. Og hvis du ikke har likhetstegn, så jeg veldig skeptisk. Da får du nesten trekk umiddelbart. For matematikk dreier seg om ligninger. Og hvis du ikke har ligning, likhet, så betyr det ingenting. Ja. Oh, ja, det kan du også gjøre hvis du vil. Nei, det kan du velge, det er smak og behag. Og det en sier da, det at det her er det jo samme som 12 pluss 1 tolvdel, enig. Så nå bruker vi samme regelen igjen, men hvilken vei bruker vi? Høyre eller venstre? Nå bruker vi den bakveien, altså den veien, og splitter opp, for siden den der har fellesnevner, så blir det her samme som 12 på 12, pluss 1 del på 12. Og 12 på 12 er jo en ener, så det 1 pluss en tolvtedel.
Så om du skriver det på 13-12, da, jeg synes det mest kompakt, da, men det smak og behag. Hvis du veldig vant med dette her fra videregående og fra ungdomsskolen, just keep it that way, that's fine. Men jeg synes det her mest kompakt. Men it's your choice, Henry. It's your choice. Ja, I kompendiet så har jeg på en måte den her, det stemmer. Ja, jeg får høre. En smak på hva der, og så om du skriver på den måten, eller den du har skrevet på den der? Hva du tenker på om du skriver på den? Nei, der oppe, der. Du skriver på en brøkstøk der. Ja, nok, av og til så tar vi litt flere mellomregninger, av og til litt færre mellomregninger. Ja, han spør om det smaker behag å skrive på den måten, eller på en brøkstrek som han gjør her, og ja, det smaker behag. For her har jeg kanskje hatt med en mer mellomregning, men når dere blir liksom vant med det her, så kan du droppe litt mellomregninger etter hvert. Men som jeg bruker å si til dere, de 10 første gangen vil jeg at dere skal ha litt mellomregninger, og så får dere det her inn I blodet, og da kan dere være, gå litt mer direkte på svaret, og hoppe over litt mellomregninger. Men I början tar gjerne litt mellomregninger, men det litt smak og behag, ja. Du kan slippe den mellomregningen etter hvert. Tenk ikke alle mellomregninger. Så vil jeg ha et annet eksempel. Det her nå. Og der ser vi igjen at det ikke fellesnevner, og når det ikke fellesnevner, så må vi lage fellesnevner. Og da bruker vi igjen stiremetoden. Så hvis du ser nå på den nederste der og bruker styrmetoden, hva fellesnevner på den nederst på side 41 I kompendiet? Hva fellesnevner der? Noen som ser det? La oss ta det eksempelet. Det eksempel side 41, og da blir det. 1 tredjedel AB minus A delt på 6B pluss A delt på 9B. Og da ser vi, hva det? Ja. Det 18 AB, ja. Det riktig. For det at 18... Hvis vi ganger 9 med 2, så får vi 18. Kommer vi ganger med her for å få 18? 3. Og her for å få 18? 6. Slik at, og det jo en ting da. Men her har vi AB, og der har vi bare B. Så da må vi gange med en Arne her. Og her har vi bare Bjørnar, da må vi gange med en Arne. Slik at det vi gjør da, da ganger vi med 2A her, og da må vi også gange med 2A der. Hva må vi gange med her? For å få 18 AB? En gang til. 3A, ja. Bra, supert. 3A der, og da må vi gange, ikke plusse, men gange med 3A der. Og til slutt, 6 gange 6 gange 6. Og da har vi fellesnevneren. Da har vi utvidet brøkken. Om du vil, bruk den huskeregelen du vil, ener huskeregelen, eller gang og samme, opp og ned med samme tall. It's your choice. Og da får vi det på 18 AB, og da har du bare legget sammen på vanlig måte. Så går det på side 42. Side 42, det multiplikasjon og divisjon av brøkka. 1, 7, 3. Mult
Og div skriver bare. Side 42. Der har vi reglene C gange A delt på B er lik. Nå bare skriver vi opp reglene. Legg merke til hvordan vi jobber nå. Det vi gjør nå, vi skriver opp bare reglene, sånn som det er. Og så stirrer vi litt på dem etterpå for å prøve å forstå dem. Og etter at vi har forstått dem, så lager jeg våre egne hjemmesnekere. Husk regler basert på forståelsen. Som er lik C gange A delt på B. A delt på B gange C delt på David er lik AC delt på BD. Og til slutt A delt på B divisjon C delt på D er lik AD BC. Dette er huskereglene. Jeg har lyst til å starte med denne midten, og lage meg en huskeregel på det. Og så utifra denne, så vil jeg si det at da følger egentlig denne. Så hvis vi er enige i denne, så følger denne umiddelbart, så vi hadde egentlig ikke trengt å skrive ned denne eksplisitt, men vi gjør det likevel. La oss starte. Denne midten. Her er det ganging. Da er i hvert fall min huskeregel at det som er i toppetasjen, altså det som er i telleren, det forblir i telleren. Det som er i nevneren, det forblir i nevneren. Og da ser vi da at det er, siden det er ganging der, så skal bare hver enkelt ledd gange. Det er i hvert fall min huskeregel. La oss nå se hvordan denne impliserer denne. Så kan dere kladde litt på siden her, hvis dere vil, hvis dere har plass på side 42, eller øverst her, eller et eller annet. Så kan dere først se hva jeg skriver, og så kan dere se hvor mye jeg skriver eller lite skriver, og deretter plassere det der dere vil på side 42. Dette står ikke i kompendiet. Da kan dere skrive ned dette der hvis dere vil på et eller annet sted i kompendiet. C gange AB, men C det er jo samme som C delt på 1. Det er jo trivielske til å si. Det er C delt på 1. Men da har vi det jo på den formen her som vi kaller stjerne. Bare at vår B nå er egentlig 1. Og da er det bare gangen da. B gange den der, og A gange den der. Og 1 gange B, det er jo bare B. Det er ikke noe vits å skrive. Man kan bære det. Med andre ord. Fra denne, så følger denne. Så det går faktisk an å koke ned alle disse formlene som vi har til veldig små, kompakte formler som sier alt. Så vi kunne i hvert fall halvert formlene når vi har noe. Man er ofte hensiktsmessig å skrive ut eksplisitt, for det er litt vanskelig å skjønne alt som foregår bak scenen hele tiden. Så det kan være lurt å skrive inn eksplisitt. Men vi skjønner at det er egentlig faktisk to sider av samme sak.
Hur många har sett den divisionsregeln där från videregående eller från ungdomsskolan upp med hand? Ja, det var 80-90% har sett den där från förr. Så det du gör, vad är dockers huskregel? Har du några huskregler på detta? Ja. Ja. Det tror jag någon som hört det så säger det högt så alla hör det. Man en sa då, slik jag uppfattar det, var det att när du har division så bytte du ut division med multiplikation vid att snu den ene brøkken på hodet. Det är huskregel, men det är en rendyrka huskregel. Nu har jag lust att göra tre fyra mellanregningar för att se matematiken bak huskregeln. För det han sa helt riktigt och 100% rätt den sa att huskregeln är division. Da bare ganger du, og så snur du ene brøkket på hodet. Og det er en rendyrka huskeregel. Men en god huskeregel. Er det noen som har lyst til å bli med meg på å bevise det her? A del på B, divisjon. C del på D. Jeg synes det er veldig viktig, og jeg synes det er veldig fornuftig å bytte ut den der med en brøkstrek, for det at da kan vi ha forskjellige etasjer når det gjelder brøk. Og ha god kontroll på de forskjellige etasjene i brøk, det er helt avgjørende, og dette er et eksempel på det. Hva skal stå opp på brøken? Det skal stå den, A del på B, og hva skal stå under brøken? Det som står der, C delt på D. Jeg har laget den brøken der litt større, for jeg ser på det som en hovedbrøkstrekk. Ordet hovedbrøkstrekk står ikke noe som helst sted i kompendiet, for dette er ikke et offisielt ord. Men det kan være lurt å lage seg egne ord og huskeregler, for at som du selv har kommet på, og som du selv synes er lur, det er lov. Slik at hvis vi går på side 42, da, så den brøkken der kan dere kalle en pil hvis dere vil. Hvis dere synes det er en god regel, hvis dere synes det er en landeregel, så trenger dere ikke gjøre det. Men det der hoved, i anførselstegn, hovedbrøkstrek, brøk, strekk i anførselstegn. Ok. Og nå bare gjør jeg det som jeg har lov til, da, å gange med en ener om jeg vil. Jeg lover å gange med en ener om jeg vil, eller gange og dele opp og ned med samme tall. Så da tar jeg gange med en David der, og jeg gange med en David der. Hvorfor er det lurt? Da strykes den mot den, og står igjen med hovedbrøkstreken. Den er fryktelig viktig å holde skille på etasjene, for her har vi 1, 2, 3 etasjer, nei, 1, 2, 3, 4 etasjer, og 3 brøkstreker. Så her er det viktig å holde ting A delt på B gange D, og så blir det bare C i kjelleren. Ok, hva gjør vi nå? Ja. Gange med C. En gang til. Gange med C for å få vekk C nede. Hvordan skal vi gange med C da? Jeg har ikke vel gange med C. Jeg har vel gange med bjørnar, ja. For det at denne kjelleren vil ha vekk den karen der i kjelleren. Og da har vi gjort det sånn, som det her. Da vil jeg gange med bjørnar der, og den gangen med bjørnar oppe, da med gangen med bjørnar nede. Jo, hvorfor er det lurt? For da vil den og den gå bort. Og jeg står igjen da bare med disse to karrene, som er Arne David. A gange D, hovedbrøkstrek, BC.
Med andre ord, her har vi gjort 1, 2 mellomregninger. Og da viser det seg at divisjon her, da har vi her, ser vi CD. Jo, det har blitt en omvendte DC. Og vi har snudd den på hodet. Men da er det ganging mellom her. Slik at det vi ser, og nå kommer huskeregelen inn i bildet. Dette er beviset. Her er et matematisk bevis. Dette er pottetett. Det vi har gjort her, det du helt riktig sa, om at jo, divisjonen der, bare ganger vi og snur på hauet. Det er bare vår egen huskeregel som en konsekvens av disse detaljene. Det er riktig, ja, at den bakerste brøkken som snus, det er bra poeng. Den bakerste brøkken som snus, slik at det er denne som skal snus. Det er bra poeng. Så hvis vi går ned på side 42, så har jeg laget sånne nyttige huskeregler da, som dere kan velge om dere synes det bra, eller lage deres egne. Det er lov å multiplisere dele med samme tall. Det er lov å dele med, med det samme. Ja, å multiplisere og dele er det samme som å multiplisere med 1 om du vil. Og det finnes uendelig mange enere. Så du kan velge hvilken huskeregel du synes selv er best. Ok, da... Hvis vi går da på side 43, så ser vi bare noen eksempel på det. På dette her, og det har jeg lyst til å se på selv. Hvis vi ser på den første. Den første her, det vi gjør her, vi ser at toeren den går bare oppå her nå. Og da får vi at vi får to her, og så faktoriserer vi. For det at det ligger en toer innebygd i den fireren. For det fireren er jo bare 2 ganger 2. Og da, siden det står ganging her, så kan vi stryke den toeren, og det blir bare x halve. Så 2x fjerdedeler, det er samme som x halve. Vi kunne nesten bare stirre på dette der, uten noen regning å se det. Når dere blir litt vant, så gjør dere det, og kan egentlig gå rett derifra til dit. Men i alle fall litt færre mellomregninger enn dette. Man gjør mellomregningene litt i begynnelsen, helt akkurat sier at ja, nå forstår jeg dette her, det er greit, da kan du gå litt mer rett på sak. Neste eksempel. Her. Der er bare det vi har sagt før, det var den hovedregelen vår, for hvis vi først har denne regelen, så ser vi at da har vi egentlig den andre her. Slik at denne er en veldig viktig regel, og det er det som er et eksempel på her. Og i hvert fall min huskeregel er at det som er oppe, 2 og 5, det forblir oppe. Det som er nede, 3 og 7, det forblir nede. Og når det er ganging mellom dem, så er det ganging også opp og nede. Og her er et eksempel på den der omvendte regelen, om du vil. Da vi har gjort litt detaljer. Så da kunne vi egentlig brukt den regelen her og gått rett på sak. Og droppet alle sammen mellomregningene her. Så du kan gå rett derifra. Og rett hit nå ganske fort. Men for deres egen del, gjør litt mellomregninger. Og så dropper vi litt mellomregninger etter hvert. Så vil vi bare se på et eksempel på side 44. At det skal være et eksempel på ting som er rett og galt. På side 44. Det ene er riktig, og det andre er galt. For det du ser her, den øverste, den er riktig. For det vi har gjort derifra til dit, der har vi gjort en multiplikasjon. Derifra til dit, øverst på side 44. Og hvordan dette her... Blir dette her, da skal vi bruke ABC-formelen og sånne ting, så vi kommer til litt senere. Men for dette eksempelet, så skal vi bare ta det for gitt. Men det at dette og dette er likt, er noe som har en idé om hvordan vi skal i hvert fall bevise det. Ja? Du kan faktorisere ved å bruke første kvadratsetninga, det er riktig.
Men det vi også kan gjøre, det å faktisk ta svaret, og så bruker vi pilmetoden og går baklengs. For hvis vi bruker pilmetoden på den her, så blir det x ganger x. Det blir x I andre, da får vi denne. X ganger 3 3x. Og så det 5 ganger x 5x. Og 5 pluss 3 8. Og så det siste 5 ganger 3 15. Det blir det. Så det å gå baklengs og verifisere det her, men det ikke hovedpoenget her. For nå har vi det på gangeform. For hvis vi skulle kunne få lov å kansellere ting, så det en og bare en operasjon som gjør at vi får lov til det, nemlig at vi må ha noen gange inn I bildet. Og her har vi tvunget frem en ganging, men her det ingen ganging, her det bare pluss. Men her det en ganging. Og så lenge det ganging I en brøk, da har vi lov å kansellere, for da går den 3x'en der mot den 3x'en der, fordi at det ganging mellom dem. Det vi har gjort her derimot, det å ta den x'en der og dele på den, og det skikkelig ulovlig. For der det pluss mellom. Så hvis det pluss mellom ting I parentesa, litt forenklet sagt, forget it, vi kan ikke gjøre noe. Vi nødt til å tvinge det inn på gangeform, altså faktorisert form, for at vi I hele tatt skulle kunne få lov å gjøre noe med det I form av kansellering. Pluss, forget it, gange, da det lov. Da skrur jeg av videoen, og